kampen. Og fargen i flaggen er vakken. Reden i gule forstand med kampen. Kjølen. Mange som vandret østover tok veien gjennom de brede skogene, hvor svenske soldater holdt strengt vakthold på sin side av grensen. Ni har ingen vapen med, va? Nei. Hva ble det av disse som kom en og en? Først ble de samlet et sted midt i Sverige, på Kjeseter. Det er et gammelt herresete som den norske staten gjorde en brakkeby av. En stelte seg selv her, men nå fikk en flyktningnummer og sto under norsk administrasjon. Høytidelige oppstillinger foran slottet. Flere år kom det regelmessig 30, 60, 100 om dagen. De var bare få døgn på Kjeseter, så ble det flyktningkontoret sak å ta seg av dem. Det lå i Stockholm og var en del av den norske legasjonen. Norsk statsadministrasjon i Sverige hadde kanskje vært et riktigere ord. Bare i Stockholm hadde legasjonen 30 forskjellige kontorer. Men det var flyktningkontoret alle kom i berøring med. En av dens første sjefer var advokat Skjøtt, Quisling-anklageren. Til slutt hadde kontoret 46 000 flyktninger registrert, kledd opp og tatt hånd om. På all verdens måter. Mer eller mindre ubehagelige. Legen finner ham i orden. Du får nok ut på arbeid. En sterk kar. Det blir vel skauen for deg. Og det ble det. De første årene måtte alle ta sivilt arbeid, mest i skogen. Sommeren 1943 var hele 7000 mann på vedhugst. Han her ser forresten ut til å ha hugget tømmer før. Nordmennene hugget atskillige millioner kubikkmeter for svensk regning. Hvor mye en kubikkmeter er, det er i hvert fall sånn at de vil være passelig trøtt den kvelden. Som menn her var nok å slite med, både for unge og gamle. Noen gravde myr og bygde veier. Hakke og øks og spa. Halje og blokk. Helt ærlig var det slett ikke moro. Selv om ansiktene ser nokså fornøyd ut. Hva slet de egentlig for? Plantefeltene kom i alle fall Norge til gode. De små granskuddene herfra skal en gang bøte litt på tyskernes gamhugst hjemme. På to av de norske plantefeltene står det bortimot 8 millioner granplanter som var 2 år gamle da krigen sluttet. Etter hvert var det nordmenn som fikk yrkesopplæring også. Her er en norsk snekkerskole utenfor Eskilstuna. Kanskje han som polerer bordet der tar med seg til Norge litt av verdi fra den høye svenske møbelkunsten. Brukte vi øynene? Dette er noe annet enn å bore med hånden som de gjorde en gang i forhistorien. Men kjenner vi de norske guttene rett, var det også dem som så sitt snitt til å arbeide med morsommere saker på egen hånd. Her er det en som skjærer ut Norgenålen.
I denne dreierskolen var 75 nordmenn fast i arbeid. Jo, det fantes da dem som fikk noe igjen for opphold i Sverige. Av håndens og håndens arbeidere er det til sammen 6000 som har fått utdannelse på svensk grunn. Dette er bare litt av det. Det gjelder å smi mens jernet er varmt. Andre lærte å sveise. Hva er det som har hendt her borte? En tann i drivhjul er røket. Dette er ikke noen fabrikk. Det er murerskolen i Stockholm. Disse to nordmennene kan gjøre god nytte for seg i Norge nå. Overalt er det mangel på fagfolk. En sånn peis murer en ikke første dagen. Det er mange, mange yrker som roper på arbeidskraft. Her er det dykkeropplæring for nordmenn. I hjelmen er luftventilen som sørger for surstoffet. Dykking er et håndverk. Det må læres som alle andre. Det blir nok å gjøre. Hundrevis av skip er gått i bunns langs norskekysten. Dykkerne trenger mye av utstyr. Solid utrustning, får en kalle det. Bare støvlene veier 25 kilo hver. Ikke noe rart om en blir litt ubehjelpelig første gang. Men viljen er der. Undrer meg på hva jeg får å se. Her kommer redskapen efter. Det går like bra å sveise under vannet. Sjøen svikter vi ikke. I Göteborg fikk nordmennene i stand et skoleskip, og her går det med liv og lyst. Kunsten å slå sjømannsknoper er ikke død ennå. Det er aldri arbeidsløshet ombord. Allting skal kunnes på fingrene. Signalering. Kompass. Sextant. Livbåtinstruksjon. Det er mye en landkrabbe skal se og lære. Aldri har nordmenn spilt og skrevet så mye som i Sverige. Dikterne diktet, og kunstnerne virket. Konserter, utstillinger, kulturuker. Mange skuespillere kom. Fri var de, og norske var de. Alt de manglet var en scene. De kalte seg Fri Norsk Scene og dro på turné. Snart sto de på selve Dramaten, og det er stor spenning. Ibsen er uransakeligere enn noen gang, og to unge damer debuterer. Den ene falt for byggmesteren. Den andre falt han selv for. Og aldri så vil de bygge noe nytt herefter. Jo, nå vil jeg først for alvor begynne. Hva da? Si meg det straks! Det eneste som der kan rommes menneskelykke i, det vil jeg bygge nå. Byggmester, nå mener de luftslottene våre. Luftslottene, ja. Jeg er redd de ville svimle før vi kom halvveis. Forfatterne utfoldet svær aktivitet. 25-30 bøker ble trykket på norsk og solgt i Sverige. I løpet av krigsårene utga svenske forlag bortimot 400 bøker, skrevet av nordmenn, om tingene i Norge. Under den norske bokmåneden kunne den være sikker på å finne Sigurd Hoel på talerstolen. Vi går ingens ære for nær om vi sier at Nordahl Griegs og Arnulf Øverlands vers, som ble spredt illegalt og hemmelig,
har betydd uendelig meget mer for det norske folk i okkupasjonsårene enn alle de norske romaner, noveller og skuespill til sammen som utkom offentlig i denne tiden. Det er ikke godt å si hvor mange tusen foredrag som er holdt om Norge. Sikkert er det at mange av dem sluttet med en appell om å støtte Norgehjelpen. Om de 52 000 tonn varene som svenske av Norgehjelpen sendte hjem under krigen spilte stor rolle i Norge, så betydde det også mye for flyktningene. En hadde jo likevel litt igjen for å være flyktning når en selv kunne sende pakker, og så var Norgehjelpen la for dagen av energi. Da freden kom, var det samlet inn 67 millioner kroner gjennom svenske frivillige bidrag og lønnstrekk. Norgehjelpens lager ligger i Stockholm, like ved jernbanen. Det er bare å lempe inn kassene og skrive adressen. Men det var også noe annet som gikk over grensen. Håndslag ble for det meste skrevet av Torolf Elster. Dette er hele hans arbeidsrom. Kontordamen var hans frue, og dagligstuen var redaksjonslokalet. Men bladet var kjent fra Lindesnes til Nordkapp. Norgesnytt var avisen som tapte mer og mer jo større den ble, for den var gratis både til flyktningen og hjemmefronten. Redaktøren Rolf Gerhardsen står selv og brekker om, som det heter. Han burde ha skrevet en velorientert artikkel om sin bror, men rakk ikke før lesekretsen plutselig forsvant uten å si opp abonnementet. Trykkeriene gikk, tusener og tusener av mange forskjellige illegale blader. Det var alltid villige hender til å bære dem hjem. Vi er like ved grensen. Den ene er sekken full av våpen. Dette er under krigen. Det er ikke bare skaufolk i transporttjenesten. Grenselinjen er passert mange hundre ganger av en kar som denne, en skolelærer. I kofferten med de illegale skriftene har han samtidig noen nyttige småsaker i øverste rom. Her har jeg forskjellige skrifter, og her har jeg noen andre ting som er nødvendige i krigstid. For eksempel her har vi en håndgranat, og her har vi en gasspistol som er kamuflert som en fyllepenn. Her 1943, da ingen var reservepolitikar. En hadde noe som het gisseleire. Det var leire som for egen skyld svarte til hva de gatt ut for. Hvem vet forresten? Det trikket er vel ikke bare til for helsas skyld. Og dette her, noen vil kanskje si det er sunt. Dette var den sparsomme begynnelsen. Men så kom den første spanen i jorden. Politileir. Brakkebyggingen gikk fort fra hånden. Rundt om i hele Sverige, 10-15 forskjellige steder bygde de. Til slutt var det 18-20 politileire med brakker. Litt råkalle var de vel første året, men det var i alle fall ingen brakkebaroner som bygget dem. Det gjaldt å komme i gang nå. Stalingrad-kampene raste, og vestmaktene sto allerede i Afrika. Det hastet. Thank you.
Og så en vinterdag kommer de første rekruttene gjennom skogen og leter etter den nye leiren. De er mange i følge. De kommer kanskje fra samme arbeidsforlegning. Ennå i høst hadde det vært ikke mindre enn 15 000 nordmenn ute i arbeidslivet. Karene spør om veien. De takker og løfter på hatten. Umiskjennelige sivilister. Men det går over. Den nye kompanisjefen hilser på dem. De føler seg litt usikre ennå. Da er fire aldri langt borte. Rekrutter har alt å lære. Men slipp dem bare ut i sneen, da er de hjemmevant. Å gå på ski behøver ingen å lære dem. Og teknikken med kråkesmella lærer en seg så alt for fort. Men bare vent, vi vet hva vi vil, og skal vise hva vi dur til når tiden er inne. Det gikk både vinter og vår, men det ble med kråkesmella. Det er ikke så greit når alt skal læres forfra. Helt forfra. Den som hadde en real krage. Er alt dette nødvendig for å krige, tenker rekruttene og letter tærne fra bakken. Men nå går det bedre alt. Eksersis og disiplin måtte til, og guttene forsto det også. Men det var ikke fritt for at stemningen sank igjen. Sommeren kom, og invasjonen med den. De kunne helt om og på stedet hvil og mye annet. Men de kunne jo ikke slå tyskerne med det. Og det var det de ville, slåss for landet sitt, være med. Endelig. Første gang med gevær. Nå begynner det. Det er ikke lenger noe som heter skogsforlegning. De nye guttene som har unndratt seg arbeidsmobiliseringen hjemme, går like inn i polititroppene. En har seks bataljonsleire nå, og styrkene vokser for hver dag. Når bare disse håndgrepene er øvd inn, når bare geværet ligger så fast i hånden at den føler seg uvel uten det, da går vi i gang. Nå er det mening i tingene. Nå hanterer en geværet like lettvint som kråkesmella. Fart i sakene. Allting går lettere. Førstningen kommer skuddene litt spredt. Men leter en godt, finner en de fleste igjen på skiven. Bare vent til jeg får noe ordentlig å sikte på, sier guttene. Særlig de som bomber. Og nå sprer det seg. Rykter og fine nyheter. I morgen får vi maskinpistoler og bombekastere. Noen snakker om mitraljøser og lett artilleri også. Ansiktene skinner. Det er blitt en norsk hær i Sverige. En virkelig hær. Og når guttene trer av, gode og slitne, tar de humøret inn i brakka. Du er i herren kamerat. Du er en vanlig norsk soldat. Du har ikke noe så farlig. Du har spaner og verser og kniv. Du er i herren kamerat. Nå er det til like bra. Oh.
I oktober ble Finnmark befridd, og den norske hæren i Sverige sto før en visste det opp i storpolitikken. Forsvarsminister Torp fløy over og reiste rundt til alt som fantes av leire. På Godterøra tar kommandanten major Gleditsch imot ham. Sammen med Torp er rikspolitisjefen Kaltenborn og den uoppslitelige svenske dosent Södermalm. Rikspolitiet er oppstilt til inspeksjon, og forsvarsministeren samler styrkene og holder en tale til polititroppene. Ved siden av statsråd Torp står sjefen for troppene i Sverige, general Ole Berg. Det blir arrangert manøvre og utmarsjer i feltmessig utstyr. De er klar til å ta opp kampen i Norge. De første som vendte hjem dro ikke vestover som de hadde tenkt seg, men nordover. Allerede i november hadde Bernt Balkens store Dakota-fly i all stillhet begynt transportene fra Sverige til Finnmark. Amerikanske flyvere førte dem og landet ved siden av de russiske flyene på flyplassen ved Kirkenes. Også kvinner var med her, norske jenter som hadde fått sanitetsutdannelse i Sverige. Sykesøstre trengtes hardt i det herjete Finnmark. De første kompaniene er på marsj nordover, hvor veien skjærer over finsk område. Her passerer de riksgrensen mellom Finland og Norge. Og snart etter åpner det vidunderlige synet seg. Det snøkledte landet, så fattig og så rikt. Eventyrlandet, hvor alle avstander er lange, unntagen den fra lykke til ulykke, og fra tårer til smil. Over de skinnende hvite markene bærer de innover Finnmarksvidda. Hester og reinsdyr med brakkelemmer og det aller viktigste av utstyr. Norge skal bygges opp igjen. Men Norge er stort, og mens patruljer og ordonanser trekker ut over de ensomme viddene, er Sør-Norge kommet i brennpunktet for de militære interessene i Europa. Polititroppen i Sverige legger seg i en siste hard trening. Det første fliret hos rekruttene er forsvunnet nå. Det er alvor i ansiktene. Skal manøvre ha noen hensikt, må de tas grundig. Som jungelkrigeren i Stillehavet maler de ansiktene svarte. Da ses de mindre. Men det er ingen som smiler når de ser seg omgitt av negre. Guerillakrigere vet hva de skal gå til. Vi er på Elberget, leiren hvor det ble utdannet befal for hjemmestyrkene i Norge. Millar-gutter kom over hit, så og lærte og dro tilbake igjen like stille som de kom. Melding fra hjemmefront. En fiendtlig styrke er på marsj hitover. Guerillastyrkene gjør alt klart til å gi fienden en varm mottagelse. Befaler rådslår. Veien må sperres. På den andre siden av bakkekammen slutter de kontakt med sprengladningene. Først sprengstoffet, metallrask og glasskår, og så dekke omhyggelig til. Veier etter trampminer. Det haster. Fienden kan komme hvert øyeblikk. Skytestillinger inntas. Kamuflering.
alt klart. Fienden. Det er første speider. Ham gjør vi opp med i stillhet. I vannet, men. Der kommer de. Forpatruljen lar vi passere. Den tar andre seg. Nå. Dette er ikke lett for dem. Fienden prøver seg med rørtbomber for å slippe vekk. Men ingen skal komme unna. De når ikke langt. Fienden er slått. Men det er mer enn geriljakrig en skal kunne. Med moderne krigsmateriell er en på vei mot de fiendtlige linjer. Flyangrep. Angreppet fortsetter til fots. Vi er like inn på fiendens sterke forsvarsverk. Det nytter ikke å storme like på. Spesialtropper sniker seg fram. De er flere. En røkpatrulje. Røkbombene legger tåke for fienden. Nå er det sprengningspatruljenes tur. En farlig jobb trass i røken. Men de dekker seg egne mitraljøser. Stormangrepp. Tvers gjennom linjene. Stillingen er tatt. Fangene føres bort i triumf. Ja, det var historien om de norske polititroppene i Sverige. Da folket tok imot dem på Jungstorvet i Oslo, hadde de sluppet å skrive sine navn med blod i historiens bok. Andre har gjort det for dem. Men i Norge fikk de likevel en viktig misjon å fylle. Og der de nådde sine mål med fredelige midler, var det med idealer i hjertet, de samme idealene som hadde drevet dem fram, like fra Kråkesmellas vonde tid.